Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er det mat på mandag, og vi skal bake brød. Den oppskriften her fant jeg på treningsfrue.no, og det er et proteinbrød. Og med tanke på at jeg er alltid på utkikk etter måter å få med mer proteiner på, eller bare nye oppskrifter å prøve, så hadde jeg lyst til å prøve det her. Det er en del ingredienser, så vi bare går fort gjennom dem. En boks cottage cheese, en neve mandler, 4 egg, 1 spiseskje honning, 1 teskje bakepulver, 150 gram havregryn, 1 tredjedels kopp med gresskarkjerner og 1 tredjedels kopp med solsikkekjerner. Det jeg tenkte nå er at vi bare tar fram bakebollen vår, og så slenger vi alt sammen oppi her, og så skal vi kjøre det med en stavmikser. Det trenger man ikke å gjøre, men jeg har tenkt å gjøre det i hvert fall. Jeg begynner med egga, bare for at jeg stoler ikke helt på meg selv og det å knekke egg. Så hvis jeg skulle få opp i noe skall, så er det lettere å fiske ut det av en bolle som bare har egg, enn hvis det ligger masse annet oppi her også. Se her. Nå har jeg alle ingrediensene oppe i bollen, og så tenkte jeg bare jeg skulle røre litt sånn rundt med en slikkepott før jeg tar stavmikseren. Det som er at du trenger ikke å mose det med en stavmikser. Du kan ta og så passe på at du moser frøa og mandlene og sånn før du har dem oppi her. Da vil du få en litt sånn tjukkere konsistens, eller en litt sånn klumpete konsistens da, kan man si, på grunn av sånn som cottage cheese og sånn, vil jo da beholde sin klumpete form, eller hva jeg skal kalle det. Men det er fullt mulig hvis ikke man har en stavmikser, eller hvis man ikke har lyst til å bruke den. Jeg fikk jo en sånn fancy stavmikser av kjæresten min når vi hadde vært sammen i 4 måneder, så jeg må jo bare bruke den, for det har jeg lyst til. Så da kjører vi på. Når du har gått over alt sammen med stavmikseren, så skal det se ut som en litt sånn klissete deig, sånn som det gjør her. Det tar et par minutter, fordi du må passe på at du får med i hvert fall mye av det, sånn at det blir ordentlig most. Jeg har fått det til ganske bra her. Så har jeg tatt en brødform som jeg har satt bakepapir oppi, eller lagt bakepapir oppi, eller hva jeg skal si. Og så skal vi bare ha røra våre over oppi her. Fordeler jeg den ganske jevnt utover i forma. Ovnen er forvarmet på 210 grader, så nå skal brødet vårt inn der. Jeg gir beskjed hvor lenge det sto inne når det er ferdig, så da er det bare til å smøre seg med tålmodighet. Brødet fikk 40 minutter i ovnen. Jeg ville begynt å følge med rundt 25-30 minutter. Bare fordi i oppskriften så sto det at det skulle være mellom 25 minutter og 35 minutter. Så det kommer litt an på ovnen din. Men mitt fikk i hvert fall 40 minutter. Det lukter utrolig godt. Og det ser jo veldig bra ut. Så da gjenstår det vel egentlig bare å smake på det. Det er fryktelig varmt. Som du ser så... Røyksignal! Veldig godt. Med en smørost eller en... gulost eller noe sånt på det her. Veldig, veldig bra. Så da bare sier jeg tusen takk for at dere så på. Send oss gjerne bilder hvis dere lager et proteinbrød der også. Og så ses vi i morgen. Ha det bra!